Velkommen til Som Norge. Jeg heter Paralaya. I dag skal det handle om hvorfor tjener de med lav lønn så mye I Norge? Som vi husker fra programmet Hvilket land best? Når man måler hvor lykkelige folk I ulike land, så vinner Norge over USA. Vi I lykketoppen fordi vi får til noe som den amerikaneren her, en mormoner, la merke til da han jobbet som misjonær I Norge, noe ganske mystisk. I think they get paid a lot more in Norway too for doing manual labor and for doing everything else. Like for instance, one of my friends from my last areas is coming over, you know, to spend about a month vacation in the US. And he's working as a grocery store clerk. And he's making a ton of money doing that. And, you know, he can afford to come to the United States for a month just off of his grocery store clerk salary. And all my friends laugh at that. You know, we thought, well, let's just go work in Norway for the rest of our lives. It's great. Ikke sant? Han helt rett. Hvis du ser på lønna til en butikkmedarbeider I Norge og USA og for eksempel Spania, og justerer for kjøpekraften, så ser vi at en spansk butikkmedarbeider tjener 232 000 I året, en amerikansk 260 000 I året, og en norsk butikkmedarbeider tjener 369 000 I året. Egentlig tjener de enda litt mindre I Spania og USA. Den spanske og amerikanske lønnen justert litt opp for å kunne sammenligne, fordi ting dyrere her og billigere der. Men dette betyr at en norsk butikkmedarbeider har mer enn 100 000 mer I lommen enn sine kolleger I Spania og USA, og derfor sannsynligvis også litt lykkeligere. Men det ikke bare norske butikkmedarbeidere som tjener mer. Igjen, justert for kjøpekraft, I Norge tjener hotellresepsjonister, fastfoodkokker, renholdere, solid mer enn I Spania og USA. Så hvorfor det sånn? Jeg ikke økonom. Så det sånn som jeg trodde før at det funket. Det bare le av meg, men dette var omtrent sånn som jeg tenkte. Norge fant olje, og oljen gjør at det kommer penger inn til Norge på en eller annen måte, og disse pengene havner I en slags kasse, som jeg tenkte meg staten har, så renner det liksom penger ned fra den kassen. Jeg vet ikke nøyaktig hvordan jeg sammen med det. Derfor tjener folk I vanlige jobber I Norge mer enn I USA og Spania. Det oljen. Ferdig. Men dette feil. Det ikke oljen som forklaringen. Det en annen grunn til at folk med lavtlønnsjobber tjener mer I Norge. Og for å skjønne hvorfor, så må vi først skjønne hvorfor vi I dag rikere enn I gamle dager. Hvorfor folk før I tiden ikke hadde så god råd, mens vi kan bruke 9000 kroner på personlig bilskilt. Ha det bra. Hva brukte opp forresten? Så ble det ha det bra. Dette her moren min, Liv Meldal, født I 1925. Faren hennes jobbet på sagbruket Namsos. Moren hennes var hjemmearbeidende, og de hadde så dårlig råd at moren min, det var noen år etter at det bildet ble tatt, ble sendt bort til slektinger for å få ordentlig mat, altså for å legge på seg. Motsatt meg som dro på treningsleir for å bli kvitt noen kilo, så kunne jeg få med draget. Og det fikk jeg, tro meg. Forskjellen mellom meg og moren min ligger I denne grafen her. Bruttonasjonalprodukt per innbygger I Norge, justert for inflasjon. Trenger ikke skjønne hva bruttonasjonalprodukt men poenget I dag vi 8 ganger rikere enn vi var I 1931. Vi har I snitt 8 ganger så mye penger å bruke enn folk hadde for 90 år siden. Og noen av disse pengene bruker vi da på personlig bilskilt, taco, I radio, no wife, og min favoritt, EL67641. Det koden som Dr. Spock I Star Trek bruker for å åpne safe med kraftskjoldet. Ta, følg med litt da! Raringer. Så hvorfor vi egentlig rikere nå enn før? Jeg visste det ikke, og når jeg spurte folk, så var dette svarene som gikk igjen. Noen sa oljen, selvfølgelig. Men svenskene og danskene, de også rike. Rikere enn før I hvert fall, og de har jo ikke olje. Utdanning, var noen som sa. Men det ikke sånn at når man går på skole I mange år, så kommer det på en eller annen måte masse penger. Så var det noen som sa, vi har jo spart. Vi har samlet opp, arvet kanskje fra foreldrene våre, men hvor kommer alle pengene deres fra? Hvor kommer de pengene fra? Og så det som alltid går inn for å forklare alt mulig rart, sosiale medier. Det høres litt rart ut, men det som folk sa til meg var at det jo lettere å få jobb I dag når du får vite om jobbene via sosiale medier. Men vi var jo ganske rike før 2005 også, så da var jo ikke sosiale medier, så det nok ikke det. Forklaringen kommer her. I gamle dager så var det å bake brød og lage klær noe folk holdt på med hver for seg, eller den lille bygda de bodde. Mennene passet på, damene jobbet. Det en fin ordning, men på begynnelsen av 1800-tallet blir det mer kjøp og salg av varer mellom land, og da blir alt mer som en konkurranse. Så la oss si da. Jeg bor I en by I Norge I 1850, og jeg lever av å sy skjorter. Det tar meg 14 timer å sy en skjorte, dette helt sant. Det tok 14 timer på den siden å sy en skjorte. Og for å leve av dette her, så selger jeg hver skjorte, la oss si for 100 kroner, og en dag flytter inn en dame ved siden av meg som også selger skjorter, like bra som mine, men hun selger skjortene sine for bare 20 kroner stykke.
Hva dette for noe tull? Alle vil jo heller kjøpe skjorte hos henne I stedet. Hun jo, ødelegger alt, så da går jeg bort til henne og rasende. Så jeg, selger du skjorte for 20 kroner stykk? 20 kroner for 14 timers arbeid, det jo galskap. Og da sier damen, ja, du bruker 14 timer på å sy en skjorte. Jeg bruker bare en time og et kvarter. Så på 14 timer klarer jeg faktisk å lage 11 skjorter, jeg. Og når jeg selger dem for bare 20 kroner stykke, vel, så får jeg likevel inn mer enn deg per dag, over 220 kroner dagen. Hæ? Sier jeg da. Hvordan klarer du å lage skjorter så fort, min venn? Fordi, sier hun, jeg har denne, en symaskin. Så hva skal jeg gjøre da? Jeg kan selvfølgelig ta en nål, gå bort, drepe henne. Eller jeg kan kreve at denne nye maskinen skal bli forbudt. Eller jeg kan prøve å selge Haralds dyre håndlagde skjorter, som egentlig ikke noe bedre enn maskinlagde skjorter da. Men for å overleve så bør jeg få tak I en symaskin, helst en litt bedre, og klare å lage skjorter enda litt kjappere enn konkurrenten min. Så nå det å lage ting blitt mer som en internasjonal idrett. Ikke sant? Du går på ski på en måte, og så kommer den andre opp med en kjappere måte å gå på ski på. Og da må du gå over til den nye teknikken for ikke å tape. Alternativt kan du gjøre som Norge prøvde, prøve å forby den nye måten å gå på ski på. Og utover på 1800-tallet verden blitt et kappløp, hvor alle for å overleve må lage ting smartere, kjappere, bedre. Hjertelig velkommen, mine damer og herrer, til kapitalismen. Hvor alt må gå raskere, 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 raskere hele tiden. Og det som gøy at Norge, vi hevder oss ganske bra I dette kappløpet. Hvis vi sammenligner bruttonasjonalprodukt per innbygger fra 1831 til 1913, får da Norge, Italia og England, kolonimakten Spania kommer etter hvert, så ser vi at Norge ligger på siste plass I 1831, men se på utviklingen. Der passerer vi Italia, der passerer vi Spania. Så da Jens Stoltenberg sa dette her. For en reise våre eldste har vært med på. Ja. De ble født inn I en ung nasjon som var blant de fattigste I Europa. Stemmer ikke det, Jens? Våre eldste var født ikke I et av Europas fattigste land. Hvis vi rangerer alle land I Europa 1913 rett før Første verdenskrig, så Norge I det øvre midtskiktet. Men hvis Jens med våre eldste mener folk som 200 år gamle, enig. Det riktig. Men hvorfor blir vi rikere av at ting lages fortere? La meg ta et eksempel fra hermetikkindustrien I Stavanger, så dere skjønner det. I 1900 kunne en mann som fysisk loddet hver hermetikkboks lage 600 bokser på en dag. Så fant man opp en maskin som gjorde at en mann kunne lage 7000 hermetikkbokser på en dag. Og man bruker mindre tid på å lage hver boks, blir hermetikkboksene billigere, så gjør at flere får råd til å kjøpe hermetikk. I tillegg, når det koster mindre å lage hver boks, så øker fortjenesten til de som eier fabrikkene. Da kan fagforeningen kreve at arbeidere får mer lønn, og fordi alle bransjer konkurrerer om arbeiderne, vil etter hvert lønnen gå opp I andre bransjer også, og dermed får vi høyere lønn og lavere priser, som betyr at alle får bedre råd. Og det alle disse kjappe måtene å lage ting på, som grunnen til at vi og folk I hele verden egentlig rikere enn før, og jeg rikere enn morfaren min. Men... Så dette mysteriet da, med de norske butikklønningene. Her har nemlig Norge utviklet et triks som økonomiprofessor Kalle Mone, som har forklart dette for meg, kaller for rik og lik trikset. Veldig smart triks. Det ble oppfunnet I 1935. Da det økonomisk krise I verden. Norge må selge det vi lager til utlandet til lavere priser, særlig de som eksporterer metaller, for eksempel aluminium. De sliter. Prisen på metall går ned. Fagforeningene til metallarbeidere må derfor, for at ikke bedriftene skal gå konkurs og folk skal miste jobbene sine, bli enige om å gå ned I lønn. Men de som ikke jobber med å lage ting som selges til utlandet, for eksempel de som jobber I byggebransjen, men dem går ikke så dårlig, og de vil ha høyere lønn, forståelig nok. Problemet bare at hvis arbeiderne I byggebransjen får høy lønn, så vil ingen lenger jobbe på de fabrikkene som lager ting som selges til utlandet, og da vil alle heller jobbe I byggebransjen, for der får man høyere lønn. Men da ødelegger det helt for norsk eksportindustri, og det ikke bra for landet. For da det ingen som lager ting som kan selge til utlandet, som gjør at vi ikke kan kjøpe så mye fra andre land heller. Og I denne vanskelige stunden så skjer det som noen ganger skjer når det krise. Man setter seg ned og blir enige om å samarbeide. LO sier da, når de som jobber med å lage metall går ned I lønn, så må dere I byggebransjen være solidariske og også gå ned I lønn. Dette opplegget her, hvor LO og etter hvert YS, som også organiserer ansatte, blir enige med NHO, som da bedriftseierne, om hvor mye lønnsøkning eller lønnsnedgang alle skal ha. Dette opplegget har vi I Norge den dag I dag.
Vi så vant til det, at vi ikke lenger ser hvilke utrolige konsekvenser det har. Sånn som dette det vi får høre om det på Dagsrevyen. Lønnsoppgjøret I private sektor I havn. Det ender med et tillegg på 3,2%. Det så synd at ikke Ingvild Byrin bare feirer dette her, hvor genialt dette opplegget her For de norske eksportbedrifter, altså de bedriftene som selger ting til utlandet, det matvarer, datatjenester, møbler, bare tåler 3,2% lønnsøkning uten å tape I den internasjonale konkurransen, så må andre yrker I andre bransjer I Norge, rørleggere, lærere, portører, butikkmedarbeidere, servitører, frisører, ingeniører, alle må legge seg på cirka den samme lønnsøkningen. Og kanskje vil noen bedrifter si sånn, hei, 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 3,2% opp I lønn? Nei, nei. Da blir de bildelene vi lager for dyre, vi får ikke solgt dem lenger, og da går vi kunk, og 10 stykker mister jobben. Da må selvfølgelig LO tenke seg om, ok, sorry, sånn blir det, vi offrer dere. Det knallhardt, og det gjør at masse norske bedrifter går konkurs hvert eneste år. Men det gjør også at vi får utrolig veltrimmede bedrifter I Norge. Hvis du har vært ute og reist I andre land, I India eller USA for eksempel, så har du kanskje lagt merke til at det så mange folk på jobb overalt. På jordene, kryr av folk som jobber, på byggeplasser, masse folk. I USA det flere yrker som ikke vi har lenger I Norge. Vi har egne folk I butikker som pakker ned I poser, eller folk som sitter I bompengestasjoner. Og det folk på doene som tar imot penger og selger noe krimskrams og mystisk prevensjon som jeg ikke interessert I. Men I Norge, på offentlige toaletter, der det ingen. På norske jorder, bare maskiner. Ikke noen posepakkere I hvert fall, og nesten ikke noen I kassa lenger heller. Og Jan Thomas, han har jo bodd mange år I USA, han synes dette noe leit ved Norge og savner de amerikanske posepakkerne fra da han bodde I LA. Det helt klart at jeg savner den amerikanske servicekulturen, der hvor jeg har egne folk som pakker posene for meg. Men dette ikke servicekultur, det noe annet. I USA det nemlig butikkjeden du jobber I som bestemmer lønna til du som jobber I butikken. Og da kan de betale deg ganske lav lønn. I Norge derimot lønna bestemt av LO, YS og NHO på dette møtet, og siden fagforeningen opptatt av å få opp lønna til de som tjener minst, så vil en som pakker poser I Norge tjene nesten dobbelt så mye som I USA. Så norske butikksjefer, de skulle gjerne hatt posepakker I de, men butikksjefen har ikke råd til det, for folk I Norge tjener så mye. Så det ikke servicekultur. Det denne høye lønna som gjør at vi I Norge ikke har mennesker som sitter I bompengestasjoner, eller som trykker på heisknappen for deg, eller holder opp døren for andre, eller bærer folk. Norge måtte han I hvitt her betale alt inkludert nesten 1 million kroner I året, bært rundt på denne måten. Og da med mange uker sommerferie og bare 7,5 timer om dagen, ofte var de syke om å være hjemme fra jobben. Synd for alle som elsker service. Bra for nordmenn som jobber I butikk, selvfølgelig. Men et land blir jo ikke rikt bare ved å la oss skru opp lønna til alle. Det suverene med dette trikset at det lønner seg for næringslivet også. Jeg elsker dette bildet. NHO-sjefen, LO-sjefen, bestevenner. Siden norske bedriftsledere må betale så høy lønn hele tiden, innføre ny teknologi, nye maskiner, roboter som gjør ting fortere, ikke minst I norsk landbruk, der skjer det veldig mye, og rett rundt hjørnet nå, jordbærplukkemaskinen, som erstatter dyre jordbærplukkere. Ja, det går kanskje ikke så fort. Husk, disse robotene jobber hele døgnet og må aldri være hjemme med sykt robotbarn. Må bare glemme. Kan jeg få litt mer jordbær I kurven min, robotherre? Nei, ikke mer, nei. Jeg takker jeg boka for deg for. Og når du som norsk bedriftseier klarer å gjøre ting mer effektivt, så tjener du mer på effektiviseringen enn en amerikansk bedriftseier. La oss si at du bor I Norge, og jeg bor I USA. Begge har en fabrikk med 5 ansatte som lager bildeler, og begge skaffer oss en maskin som gjør at vi kan si opp de 5 ansatte, og I stedet ansette en ingeniør som ekspert på den maskinen, passer på den. Og siden lønnsøkningen I Norge da bestemmes på dette møtet mellom LO og NHO, så tjener ikke norske ingeniører så mye. Lønna deres holdes igjen. Mens I USA, hvor lønna bestemmes av tilbud og etterspørsel, så tjener ingeniørene mer enn norske kolleger. Og billige norske ingeniører gjør at du som bedriftseier I Norge tjener mer penger på å skaffe deg ny teknologi. Det koster deg mindre. Så amerikanske eksperter, og det ikke alle som vet, de får generelt mye bedre betalt enn norske eksperter. Sjekk denne lista her. Farmasøyt, tjener amerikanerne nesten dobbelt så mye. Programutvikler, systemanalytiker, min favoritt. Se på amerikanske leger. Det derfor denne teorien min om at oljen gjør at nordmenn tjener mer enn amerikanere, den feil. Fordi høytlønt I Norge, de tjener mindre enn I USA.
kjipt for norske eksperter selvfølgelig, men gull for norsk næringsliv som slipper å betale så mye for ekspertene, og gull for resten av oss som får et næringsliv som går så det suser. Hvis vi holder oljen utenfor, altså glem oljeinntektene, så har Norges BNP per innbygger økt 6,2 ganger fra 1930 og frem til I dag. USA har den bare økt 4,9 ganger. Vi slår USA på kapitalisme! Og fordi næringslivet vårt går så bra, så betyr at de som mister jobben fordi maskiner tar over, kjapt får nye jobber igjen. Og vi nesten ikke har arbeidsledighet til Norge, selv om vi har masse roboter. Og da dette trikset her. Opp med laveste lønn, ned med høyeste lønn, bestemt på et møte, som justerer alles lønn etter hva eksportbedriftene kan tåle. Det det som har gjort mange av oss rikere enn spanjoler, italienere, engelskmenn, amerikanere, som gjør at vi kan dra på ferie til USA, på fotballkamper til England, og at norsk russ kan kose seg litt I syden på sitt charmerende vis. Men vi har fått med et triks til I ærmet som gjør at vi mer fornøyd med livet enn de fleste andre. Det skal vi se på neste gang I forsikringsselskap-trikset. Gled dere. Tusen takk for meg. Ha det bra, rikinger. Om